Jeg har sprunget maraton, jeg. 5 meter, sikkert. Kanskje mer. Ja. Ja. Herregud, for en jævla noob! Ja, undskyld, jeg skal spawne ind, bare. Ser du, det var ikke vits at spawne ind. Siger han, jeg bare døver mig, med en gang. Ja. Spis skåden på mig, gang jeg spawne ind. Hvad er det for noget drit? Jævla dritspil, fan for noget, jalla. Jeg eier det der. Åh, nice, tak. Jeg er på første plass. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Thank you for revi. Fuck it. Hvorfor er du så beast? Meg? Ja. Jeg har flaks. Hvorfor er du så beast? Siden han blir med meg. Ja, det var bare så. Ja. Her hjemme i hele verden mot meg. Battlefield 3, det beste du har fått seen. Fan, det suger satan så jævlig mye. Battlefield 3? Nei. Ghost. Jeg må få powder ghost. Sånn jeg kan få en tanke på hvordan det er. Altså, det er ikke noe du burde kjøpe, siden du er liksom, du har ikke spilt noen andre kodespill på PC. Så det er at jo, jeg spiller godt at var. Ja. Du må være en sånn en Call of Duty player since Modern Warfare 3, som jeg er minst, for å klare å spille det spillet. Åja. Klarer du å spille det spillet? Ja. Ja, bra. Nei, jeg fikk ikke til å spille. Jeg fikk ikke til å spille Black Ops på PlayStation min, eller Zombie. Ja, men på PlayStation går det ikke an. Det går ikke an hjemme der. Ja. Ja. Vi skylder på den. Nei, vi fikk høyne gang. Når jeg kjøpte Black Ops 2 til PC, så gjorde det mye bedre da. Ja, bra. Ja, jeg kan kjøpe Black Ops. Nei. Ikke kjøpe. Kjøp Black Ops 3, når det kommer. Det er bra. Kan jeg vedde på at det blir en 3 og Black Ops? Du, jeg får jo ikke tid til å stikke. Jeg springer i gang. Det er liksom det som er hele meningen med 4-åren. No one survives. Med Battlefield 4 så har vi gjort sånn at det er vanskelig å spawne og overleve. Men du, nå la meg spawne og ikke dø. Battlefield 3! The best you've ever seen. The graphics in the game will have you. Jeg kan ikke like en sang. Free. Ikke synger under Lady Gaga heller. I'm on the edge of glory. Tror jeg. And I'm holding. Jeg kan ikke en sang. Ja. Sorry. Ah, det går helt fint. Tror ikke mine YouTube abonnenter synes det samme. Ja.
Kopplis dig i mikken? Nej. Jeg tog jo spammer space. Oh du, fuck you. Fuck you. Fuck you. Ja. Forblinker den. Oh nice. Hvis du skyder på den så dør du. Det er som hvis du skyder på blinkende lys, så skjer med den og dræber deg. Det er sånn, det er sånn cheat. Å, det er helt sant, da. Mhm. Du trodde jeg kødde? Kødde for meg en gang. Jeg tror... Tror det er et helikopter eller fly som holder på å styrte. Neida. Jeg hører i hvert fall noe i lufta her, men... Det kan jo bare være at det er noen som prøver å fly et fly, liksom. Bjarne? Ja. Jeg skal aldri få lete deg igjen. Fy ikke. Det var jo sånn 16.000 enemy der du gikk. Ja. Jeg ganger alltid mot enemyene, jeg vil jo ha kills. Ja, jeg ganger jo ikke mot dem, men jeg vil ikke møte så mange ganger. Åja, men det er sånn jeg liker det. Ok, nå skyter jeg på en hård lys igjen. Fuck you! Jævla bombo 88, sa jeg til å få rita den her, fy faen. Bjørn er rett, og det kommer evig mange etter deg da. Hvis du er han som heter bombo 88, gå og fuck yourself, liksom. Ja, hvis han ser den. Hvis han ser den. Ja. Hva du holder på med? Field Upgrade heter det på Battlefield 4. Field Order heter det på Ghost. Hvorfor er ikke en av de folkene her blitt saksøkt? Det er liksom noe hvis det Ghost gjør sånn at de kan sprenge vegger, alle slags vegger, så bare blir de saksøkt. Og Dice, og så bare blir de jo helt jævlig. Ja, så lager de bare sånn enda færre spill, Call of Duty. Det var jo så vidt du kunne ha sånn veldig sånn små eksplosjoner som du kan sprenge vekk en sånn bitteliten del av vegg. Ja. Så du liksom kan sitte der og helt glitche. Og campe som faen. Satan for noe drit. Hva er det? Jeg suger. På det spillet. Nei. Klarer ikke å hoppe opp her engang. Han er gnu. Fuck you. Hva faen? Du har hoppet opp med levels nå. Jeg føler det er ingen gøy maps som er sånn små og gøy liksom. Ja, men derfor må vi ta Team Deadmatch. Jaaa, helt sikkert. Vi har noe kjær kanal, for der er det jo dekning overalt. Skal vi ta en... den, banen? Nei, den... det her er BF4, vi kan ikke spille den banen. Ja, men vi kan ta BF3. Hva går det an? Vi kan spille BF3.